Ferien er en svalende tid for alle oss som bor på øy. Langt ifra biler, pressluftbår, trikker og annen støy. Her har vi enkle gleder, fanger krabber, alt som er gøy. Badminton, hengekøyer, og tykke bøker med syltetøy. Dødslitne byvrak drømmer om fred og flyndre og torsk og sei. Nyheset høy og snekkedunk. Send meg tonikken, er du grei? Hører du eiken suse? Nå er du langt fra all hurlum hei. Ta deg en lang siesta. Nyt sommerfreden. Hei, hei! Å, nei! For langs grusveien som svinger seg blant beitemark og engsoleie, bringer bær og rillig timotei. Der kommer han som du har glemt i hele vinter på en traktor for å hilse pent på deg. Ja, det er Hermansen bak hekken som vil by deg på litt hjemmelaget vin. Og han har cocktailshaker, kule griller, stavmikser og snurredass og Spotify og ismaskin. Å nei. Jeg låter så fin. Er det god tid? Han har spottet meg bare den. Se da, se da. Den er helt kosset. Han har med to kosser. Dette går ikke. Han elsker deg, har du valg? Vær så snill, si at du har. Jeg klarer ikke, jeg klarer ikke. Vi får drikke vann. Dagen derpå, så våkner du opp til skallebank. Au og au. Finner en plass i skyggen. Vil bare sove. Er nesten død. Formiddagsfreden råder. Alt er idyll på den lille haug. Lukker de røde øyene. Nå skal det hviles. Ah, du teller. Hei, hei! Selv. Åh, nei! Men i det du skal gli inn i ditt nirvana, finne roen, sovne inn i svale sir og timotei. Våkner Hermansen bak hekken, og du må ikke tro et øyeblikk at Hermansen har samme plan som deg. Han skal ikke sove rusen ut, han har ikke en gang hengt opp hengekøyen sin. For han har kantklipper og gressklipper og motorsag og hekkesaks og kvistkverner og kløyvemaskin. Åh, nei! Gal! Sauene skvetter hver til sin kant. Formiddagslur. Bye, bye. Rømmer til båten, finner en vik og legger deg rolig på svei. Strekker deg ut i bunnen av prammen på en madrass av skai. Sovner til sus fra bølger, men våkner brått til et rått røy, røy! Her blir det liv! Her kommer Hermansen og flåten hans i 40 knop. Det tar ham et sekund å spotte deg. Og fra en megafon på flybridgen så roper han fra ballene, et gjallende og skrallende hei, hei! Han kom
komma först i en flottilje. Han har med sig hela andeflocken sin. Och de har vannskutar och jetski, och de har skärgårdsjip på Torkelu. De har våtdrakter och vandresin. Nej, jag orkar inte. Detta är melding om fiske. Den kämpetorsken som igår var tatt på snurpenot 0,4 nautiske mil västra hille visade sig icke att vara en torsk, men en sprängt bergensar.